Først ut av våre fem appellanter er stortingsrepresentant Kristian Norheim, andre nestleder i utenriks- og forsvarskomiteen og utenrikspolitisk talsmann for Fremskrittspartiet. Norheim har de siste ukene markert seg som en av de mest modige og klartenkte norske politikere i sin kritikk av Hamas. Ta vel imot Kristian Norheim, stortingsrepresentant for Telemark. Hører dere meg nå? Ja. Kjære venner, det føles veldig godt å være sammen med dere her i dag. Jeg vil starte med å minnes de uskyldige menneskene, menn, kvinner, eldre og barn, som har mistet livet i denne forferdelige tragedien som nå utspiller seg. Det er tragisk når uskyldige menneskeliv går tapt, uansett hvilken side av grensen de er på. Det er derfor også veldig tragisk at Hamas ikke ønsker at denne tragedien skal ta en slutt. For hva annet skal man forstå når de enten ikke vil inngå våpenhvile, eller de inngår våpenhvile og bryter den en time etterpå? Det som nå finner sted på Gaza er ikke en krig mot palestinerne som sådan. Det er en krig mot terroristorganisasjonen Hamas. Derfor er jeg også enig med de som betegner Gaza som verdens største fengsel, bortsett fra at det er Nord-Korea som er verdens største. Men det er Hamas som er fangevokterne på Gaza, ikke Israel. Jeg er også enig med de som sier at de skal ha en slutt på okkupasjonen av Gaza. Det er terroristorganisasjonen Hamas som okkuperer Gaza, og de har vært en stor ulykke for Gazas sivilbefolkning. Israel trakk seg som kjent ut av Gaza i 2005, og det er å snu det på hodet og omtale Israel som en okkupant av Gaza. Gaza er altså okkupert, men av en militant, ekstremistisk, antiliberal, menneskefientlig, islamistisk terrororganisasjon. Jeg mener også det er absurd å fremstille Israel og Hamas som to nærmest moralsk likeverdige parter her i konflikten. Mens Israel setter alt de kan inn på å skaffe sikkerhet og trygghet for sin sivilbefolkning, gjør terroristorganisasjonen Hamas det stikk motsatte. De gjør det de kan for å sette Gazas sivilbefolkning i fare. De bruker dem i sin kamp mot Israel, og de skyver dem foran seg og opptrer slik feige terrorister har for vane å opptre. Hele den krigen som nå utspiller seg på Gaza kunne vært unngått. Daglig over flere år har Hamas og andre terrororganisasjoner skutt raketter over grensen til Israel. For få uker siden startet de altså denne offensiven og oppskalerte situasjonen. Som ethvert annet land ville gjort i en tilsvarende situasjon, så valgte Israel å svare opp dette. Israel har rett og plikt å forsvare seg mot angrep. Og det er det vi ser utspiller seg nå. Israel er i en forsvarskrig mot en terroristorganisasjon som holder sin egen sivilbefolkning som gisler. For hva annet skal man kalle det når man bruker sivile mennesker som levende skjold? Eller bruker sykehus og skoler som lagerplass for raketter og annet våpenutstyr? Eller setter opp rakettavfyringsramper i skolegården på en FN-drevet skole? Eller når Hamas-ledere velger seg sykehus som et passende sted å avholde møter med pressen. Mens Israel gjør det de kan for å unngå sivile tap, ved for eksempel å sende ut advarsler på forhånd, så gjør terroristene i Hamas det stikk motsatte. Det er kanskje ikke overraskende at de gjør, ettersom de har slått fast at alle israelere, sivile som militære, er legitime mål. Slik opptrer kun en terroristorganisasjon. Derfor er jeg også enig med EU-landenes 28 utenriksministre som krever at Hamas og de andre terrorgrupperingene på Gaza må avvæpnes. Er det noe? Ikke lyd her? Er strømmen gått? Alex. Vil dere høre mer? Ja! Jeg har litt igjen til dere.
Sande. Igjen. Er vi på igjen? Ja. Jeg snakker litt til da. Ja. Derfor er jeg også helt enig med EU-landets 28 utenriksministre, som krever en avvepning av Hamas, og at kontrollen over Gaza skal fratas terroristorganisasjonen Hamas. Som kanskje noen av dere husker, så publiserte jeg en tegning på min Facebook-side tidligere i sommer. Da ble det litt bråk. Jeg la ut en karikaturtegning. Tegningen viste en Hamas-terrorist som holdt et lite barn foran seg som et skjold. Og i stedet for å rette sitt sinne mot den praksisen som tegningen viser og illustrerer, så rettet man altså sinnet sitt mot meg og tegneren. SVs Heikki Holmås mente at jeg nå måtte stå til ansvar for jeg forsvarte drapet på små barn på Gaza. Andre mente jeg burde komme med en unnskyldning og slette tegningen. Tegningen har blitt liggende, og jeg kommer ikke til å komme med en unnskyldning. En nyhetsredaktør i en avis i hjemfylket mitt slettet, Telemark slettet meg som Facebook-venn, fordi han mente jeg var blitt en ekstremist i Midtøsten-debatten. Av enkelte evner å bli mer sinte på en tegning enn på den avskyelige praksisen i seg selv. Det grenser til det absurde. Å bruke som sivile som skjold er en krigsforbrytelse. Det er et klart brudd på den humanitære folkeretten. Er det ekstremistisk av meg å påpeke dette? Er det ekstremistisk av meg å støtte en fremforhandlet tostatsløsning uten Hamas som anerkjent politisk deltaker? Er det ekstremistisk av meg å forsvare Israels rett til å forsvare seg mot angrep fra en gruppering som har som målsetning å utslette staten Israel og utrydde alle jøder? Ja. Eller kan det være at andre som burde se seg i speilet? Jeg er enig med dem som vil at blokaden mot Gaza skal oppheves. Men dette forutsetter, som tidligere fredsmegler og tidligere AP-statsråd Terje Rød Larsen sier, at man må innfri to premisser. Avvepning av terrororganisasjonen Hamas og styrket grensekontroll. Dersom blokaden oppheves uten en avvepning av Hamas og uten styrket grensekontroll, da vil dette bety slutten for Israels eksistens. Jeg er enig med de som påpeker at norske mediers Midtøsten-dekning er både ubalansert og problematisk. For hva annet skal man si når en erfaren NRK-journalist som Sissel Wold uten blygsel påstår at Israel skyter på alt som rører på seg? Eller hva skal man si når en erfaren TV2-journalist som Fredrik Gressvik mener MIF ikke burde omfattes av ytringsfriheten her i landet? Eller en annen erfaren TV2-journalist som Gaddafi Saman som uten skam twitterer at Israel er alle statsterroristers mor og far? Eller hva med den meget erfarne NRK-korrespondenten til USA, Gro Holm, som synes det er et konstruktivt bidrag til Midtøsten-forståelsen å undersøke hvor mange jøder som sitter med makten i USA. Og i sin iver etter å løse denne oppgaven, kildehenviser hun altså til en av de mest kjente nynazistiske nettstedene i verden, Stormfront. Tenke seg til at det måtte en dansk journalist til for å skape litt balanse i medienes Midtøsten-debatt her hjemme. Og så vanskelig var det jo heller ikke. Alt som skulle til var å stille noen kritiske spørsmål. Jeg får nesten legge til at jeg i grunn føler litt hvordan Mads Gilbert hadde det da.
Det kan nemlig føles litt tungt første gangen man møter en kritisk journalist. I dag rapporterte TV2s nye korrespondent til Midtøsten, Pål T. Jørgensen, at alle journalistene som er til stede på Gaza har mottatt trusler fra Hamas. Flere journalister har blitt kastet ut fordi Hamas ikke liker det de har skrevet eller sagt. Dersom journalistene filmer at Hamas skyter raketter eller avfyrer andre våpen, blir de utvist fra Gaza. Kanskje er kravet om en mer balansert dekning av Midtøsten-konflikten i ferd med å bli hørt. Kravet er altså mer balanse, ikke ensidighet over i den andre retningen. Det er alt vi ber om. Jeg håper krigen snart går mot sin slutt. Det gjør vi alle, mest av alt Israel og Gazas sivilbefolkning. Den eneste som ikke deler dette håpet, er terroristorganisasjonen Hamas. Derfor må Hamas og de andre terroristgrupperingene på Gaza fratas kontrollen over Gaza, og de må avvæpnes. Det er det eneste håpet for fred. Tusen takk for meg.